Det var to eldre brødre som hadde bodd sammen hele livet, og de hadde nok pratet om det meste og delt aller meste gjennom livet sitt. Så de hadde ikke så mye mer å si åt han, så de var veldig ordknappet av seg. Og så skulle de ut i skøvene høgge ved, og det var senhøstet stille på vinteren. Så begynte det å bli glatt på stia og vega slik, og så kom de til en litt sånn glatt parti på vegen da. De skulle ut i skauen, og så plutselig så snublet han en og datt så lang han var på ræva, og så sa han, «Jøss, her var det glatt, gitt», sa han. Han andre, han sa ingenting, bare kikket rart på han, og han kom seg på beina, at de gikk videre, og gikk inn i skauen høy ved, og dagen gikk, og de kom seg hjemme, og laget middag, og kvelden gikk, og de la seg til å sove, og så kom morgenen og neste dag. Da skulle de ut i skøven natt på nytt, og de la vegen på samme vegen, og kom til et glatte parti. Og da var det han andre som plutselig datt så lang han var. Og da sa han andre som datt 18 første, som datt dagen før. «Jagu, var det det», sa han.